den og den forhåpentligvis ja, etter hvert. Nei, den må kanskje på her. Oppgave på 1,5 timer var det. Ja. Da har dere jo fått brukt tida da. Ja, nei, det er jo fortsatt en grei oppgave, men det er jo litt sånn ja. Kan fort stå litt i stampa her da, men ok, det er i hvert fall en bedrift som da har i første omgang, altså vi får både presentert litt om rutiner og om revisjonsplaner. Det er greit å ha opp det her da. Der kommer den, sånn etter hvert. Ja. Produksjonsbedrift, selskapet som aksjonær er Anne Lønn. Naturlig nok. Jeg kjente en gang fylkeskogsjefen i Vestfold. Han heter Bjarne Gran. Det var morsomt da, men det var også morsomt at han faktisk hadde hatt mellomnavnet, som var Linn. Bjarne Linn Gran og skogsjef, det er ikke verst. Ja, ja. Nok om det. Her er jo det med Lønn. Kunne også vært det blir skog. Anna 3. Lønn og Linn. Selskapet hovedaksjonær, ja. Aksjene for øvrig er andre medlemmer av familien Lønn og de ansatte. I produksjonen arbeider 8 personer i tillegg til en formann. Organisasjonen består foruten dagleder av 3 personer. En av dem er Truls, som har ansvaret for å kjøre lønn, da, for lønningsrutiner. Det benyttes et standard IT-basert lønnssystem som er integrert med hovedsystemet. Tilgang til lønnssystemet er begrenset gjennom bruk av passord, og det er bare Anne Lønn og Truls som har tilgang. I praksis er imidlertid bare Truls som bruker lønnssystemet, da det er han som har ansvaret for både innlegging av faste opplysninger, registrering av timer, beregning og bokføring av lønn og lønnsrelaterte poster. Det er også Truls som sin oppgave å foreta terminvis innberetning av skatterekke og arbeidsgift, samt å sørge for gjennomføring av pliktig rapportering ved lønnsslutt. Alle utbetalinger foretas av Anne Lønn, ettersom hun som er eneste som har bankfullmakt. Så hun har på en måte også her er på en måte i hvert fall registreringen og utbetaling av lønn skilt mellom 2 personer. Så her kan ikke både, altså hvis en Truls skal trikse her, så er det en risiko for at Anne oppdager det, for hun står for selv utbetalingen. Så her er jo en viss form for arbeidsdeling da, som er bra. Administrativt ansatte og formann har fastlønn basert på individuelle avtaler som reguleres en gang i året, og alle produksjonsmedarbeidere har en timelønn, og timesatsene endres i samsvar med det årlige tariffoppgjøret. Ingen av de ansatte mottar naturalytelser i form av fritelefon, firmabil osv. Det forenkler jo litt da. Lønnsavtalene og dokumentasjon på timesatsene oppbevares sammen med en enkelte skattekort i et kartotek på Truls' kontor. Og dermed så er det jo, har du jo her en lite tips da, om at ja, ja, i hvert fall disse avtalene er tilgjengelige. Lønnskjøring 15 i hver måned, i motsetning til staten som var den 12. Truls registrerer inn produksjonsmedarbeidernes timer på grunnlag av stemplingskort som skal være attestert av formannen. Stemplingskortet arkiveres etter dato, og lønnsberegninger foretas deretter av lønnssystemet. Følgende dokumentasjon skrives ut, lønnsslipper og alt som skal til, og bankoverføringsliste som signeres Anne Lønn, osv. Så det er jo relativt standardisert da. Dere kjenner jo sikkert til at det er nye regler for lønnsrapportering nå. Fortsatt sånn at du betaler arbeidsgiveravgift og feriepenger, og skattetrekk skal betales inn annenhver måned, men du skal altså innberette, eller ikke innberette, men du skal rapportere lønnsutbetalinger 5. i måneden etterpå. Altså slik at allerede nå, i dag, så er fristen for å rapportere hva som er betalt ut av lønn i januar. Det kan gjøres enten direkte i Altinn, manuelt, eller gjennom et lønnssystem da, som kan overføre dette maskinelt. Men jeg vet ikke hvor mange arbeidere det kan være før det på en måte lønner seg å gjøre dette via et lønnssystem. Da. Det er nok en relativt lav terskel før det lønner seg. Ok, og så har da revisormedarbeider, har du da, eller en, ikke du, men en nyansatt, laget et en revisjonsplan, og her kommer dette ordet plan opp igjen, opplisting av handlinger. Og så skal du vurdere hvilke regnskapspåstander hver av disse handlingene dekker, og du skal også
i punkt 2 foreslå tilstrekkelig om det er tilstrekkelig for bekreftet påstand, og angi i så fall hvilke og begrunne svaret ditt, altså hvilke endringer. Og hva vil du på generelt grunnlag si karakteristisk for revisjon av lønnsområdet? Tre oppgaver. Sånne oppgaver som tar er relativt lett å score ganske bra på hvis du bare klarer å svare litt fyldig, spesielt på de to siste her, og kanskje spesielt den her. For det er mange som svarer utrolig tynt. Så hvis du klarer å putte på sånne praktiske oppgaver, så er det ofte det som skiller gode kandidater. Så det er viktig på en måte å prøve å putte på litt her, det vi skal prøve å kikke litt på da. Hvordan kan vi liksom komme i gang her? Hva liksom, og det snakker om bare å komme over den berømte terskelen, så er det ofte at ting kan løsne. Ok, skal vi da gå gjennom revisjonsplanen og samtidig prøve å si hvilke moment eller påstander som de enkelte punkter dekker. Her står det oversikt, innhent oversikt over ansatte og deres betingelser, altså det må jo være avtalene. Beregn hva bruttolønn på dette grunnlaget bør være, og sammenlign beløpet med bokført lønn. Innhent forklaring på eventuelt vesentlig avvik. Står det noe her om noe om når det her skjer? Er det for en måned, eller er det for hele året? Ja, det må det være hele året, for det står ikke noe sånn spesielt om det. Og hvilke påstander dekker vi egentlig i dag? Fullstendighet, ja. At alle avtalene som er der oppe er kommet med. Vi sjekker jo også gyldighet, for at dette er, hvis vi sjekker at avtalen virkelig er gyldige, altså til annen betingelsene, at dette er signerte avtaler, så sjekker vi også gyldighet. Og så sjekker vi, og det er det som står i løsningsforslaget, men vi sjekker bare egentlig også periodisering. For, ikke klassifisering. Jo, ja, det, ja, jo, du dekker klassifisering også, og du kan si til en viss grad også nøyaktighet, at på en måte at betingelsene er også bokført, altså at det som står som lønn i betingelsene, avtalene, også er kommet med nøyaktig rett i regnskapet. Så, men de løsningene går på fullstendighet og gyldighet, men jeg mener også periodisering, for da ser du at alle periodene, alle månedene er kommet med. Forutsatt at dette dreier seg om hele året. Og når det gjelder feriepenger, da, så blir jo det samme, for da blir jo på en måte den, det samme du gjør her, hvis den er korrekt, så vil du også sjekke det samme gjennom feriepenger og arbeidsgiveravsetning. Ta et utvalg av stemplingskorta og se at de er signert av formannen. Gyldighet. Gå på gyldighet, sant? Og så står det for en tilfeldig lønnsperiode, trekk et utvalg av de ansatte. 50%. Nei. Skal vi se. Nei, altså det du gjør her, kontrollere et utvalg av... Ja. Ja, på den forrige der. Ja, ja, om det er test og kontroll eller substanshandling. Ja, det faktisk det og egentlig det er jo den tre er jo egentlig det er en test og kontroll. Tre er egentlig en test og kontroll. Ja, at han har gjort jobben sin, ja. Men du skal ikke skrive noe om det. Nei, det sto her står det bare at du skal si hvilken påstand som dekkes, da. Den er jo grei, det er gyldighet, men her er jo egentlig test og kontroll. Men da skal du i tillegg, altså hvis du skal gjøre det, så skal du også, hvis du skal sjekke dette med test og kontroll, skal du også sjekke at den jobben som ligger i signaturen er gjort. Altså at når han har signert, så at han også da faktisk må sjekke at det virkelig her er en gyldig. Det er jo vanskelig etterprøve da. For det er jo det ligger på en måte i hans, det er kanskje vanskelig for han, for det ettertid å
prøve ut om den signatur, om den jobben faktisk er, altså om de timene i arbeid. Det må du nesten bare gå god for at han har gjort. Men det der er egentlig en test av kontroll. Når det gjelder så den neste, tilfeldig utvalg, tenker jeg å kontrollere beløpene i lønnsbilaget, så er det egentlig en substanshandling. Men det er jo, det kalles jo ofte, det er et begrepp som heter dual purpose, altså dobbel hensikt. Altså, på en måte, det er av og til at du dekker begge ting. For her nå kan du si at du dekker jo substansen, at det er en fastlønnsavtale på dem, altså på dem, her står det lønnsperiode da, sant? Dette er en periode. Og trekke et utvalg og se at det er korrekt. Da sjekker du den månedslønna substansmessig, men du sjekker jo samtidig også kvaliteten på den jobben som er gjort da. Så du dekker jo på en måte begge deler, men mest kanskje her en substanssamling. Timelønn mot underliggende dokumentasjon, timelønn, ja. Du sjekker jo på, altså, ja, det her er vel en substanssamling, men du sjekker jo også litt internkontrollen. Om det er den jobben som, men du sjekker jo egentlig ikke her, det er en substanssamling, altså, for du sjekker jo egentlig ikke den jobben Truls har gjort. Hovedsakelig, men du sjekker jo samtidig litt av den jobben da. Men det er ikke det, det er jo på jakt etter. Her er jo på jakt etter å sjekke substansen. Men her, hva går det på? Jo, den der går jo mot gyldighet, sant? Timelønn mot underliggende dokumentasjon går på gyldighet. Timeantall mot attestert stemplingskort går på gyldighet. Men det er substans, altså, du sjekker her. Og siste, forskuddstrekk mot skattekort, hva går det på? Ja, nøyaktighet. Du kan si det går jo mye på at du har gjort det her formelt riktig i forhold til skattekort, men det går på nøyaktighet. At du testet korrekt skattetrekk. Og nå er ikke det noe problem lenger, for nå får du jo dette hentet inn elektronisk. Skattekortet. Kontroller at bankoverføringslista for den valgte lønnsperioden er signert av annen lønn. Hva går det på? Gyldighet. Så står det, kontroller at lønna og de lønnsrelaterte postene for den valgte lønnsperioden er riktig bokført på kontoene i hovedsystemet, skal det stå. Bokført i, på kontoene, altså på kontoene i hovedsystemet. Hva går det på? Ja, det går på klassifisering, sant? På konto. Her ser du bare for den valgte lønns... Ja, ok, lønnen for den valgte... Du velger en periode. Ja, du kan godt si periodisering også. Men det står riktig bokført. Hva legger du begrepet riktig bokført? Ja, men det går på konto. Riktig bokført på konto, ja. Da er det klassifisert. Og riktig bokført går jo også på nøyaktighet. Sant? At det er riktig bokført. Det går både på nøyaktighet, men det står riktig bokført på konto, så går det på klassifisering. Men nøyaktighet og klassifisering. Ja. Ja, du gjør jo akkurat for den perioden da, men det går ikke på periodisering rundt årsskiftet. Sant? Det går jo bare at den lønna er belastet av korrekt periode. Men det, ja. Jo, det er et utvalg, og det vil si at dermed så kontrollerer du bare at lønna for akkurat den, at den lønna du velger ut er kommet til rett periode, men du kontrollerer ikke periodisering ved årsslutt. For det må du gjøre separat ved å se på desember og januar. Så her nå kan du si at det, okay, du sjekker periodisering for den måneden, men ikke for årsregnskapet. Så derfor vil jeg kanskje, men jeg vil sjekke mest på en måte nøyaktighet og klassifikasjon, men klassifikasjon er av en eller annen merkelig grunn ikke tatt på lisensforledningen, som dere skal få noe rett etterpå. Så står det berget ut en tilfeldig termin og kontrollerer innberetning av skattetrekk og arbeidsgiveravgift har skjedd med korrekt beløp og innen fristens utløp. Det skal vi se litt nærmere på nå. For det er viktig at du som formalrevisor, eller at du formelt gjør. For du, i og med at du signerer kontrolloppstillingen, så signerer du også på at alle lover som regulerer lønn er fulgt. Og en av lovene der er jo på en måte at du har betalt arbeidsgiveravgift og feriepenger rett tidig. Men sånn revisjonsmessig så går det her på nøyaktighet. Korrekt beløp og innen fristens utløp, at du har gjort det her, det går på nøyaktighet.
Gjennomgå lønnsberegninger etter årsskiftet og kontrollere at disse ikke gjelder lønn for utført arbeid før årsskiftet. Der kommer P-en opp, da kommer periodiseringen opp. Ja. Og så til slutt da, gjennomgå det endelige regnskapsforslaget og påse at lønn og lønnsrelaterte kostnader er korrekt klassifisert, og at det er korrekt beskrevet i resultatregnskap og note i henhold til lov og god regnskapsskikk. Hvilken er det da? Ja. Ja. Det er en I har latt like. Kan dere slå opp på I boka deres på... Skal vi se, 315A124. På side 236. Det glimrende at denne kommer opp nå. Revisors håndbok altså. 236, revisors håndbok. Hva finner dere der? Påstandene, ja. Og så ser dere at det en tredeling av påstandene. A transaksjoner, altså resultatposter. B saldo, balanseposter. Ved regnskapsperioden slutt. Og C, hva går den på? Påstander om prestasjon og gyldighet. Og det der du sjekker at... Sant? Jeg har sagt det at det kontrollerer ikke vi så mye. Fordi at det tas egentlig hånd om av et årsoppprogram. Men jeg sa at putten alltid på likevel, slik at dere viser at dere oppspån. Og da ser dere den står. Og når du på en måte tar de reviderte tallene dine, og påser at de er korrekt overført i resultatregnskap og balanse i årsrapporten, med nota, så går det på C, den punkt C der. Vi skal få inn den, og skjønner dere, altså skjønner vi. Slik at når vi snakker om påstander, så det ikke bare de tradisjonelle som vi har satt opp for resultat og balanse, fem resultat og fire balanse, men også den C-punktet, at vi får dette korrekt presentert. Og slik som dette her beskrevet her, så på en måte utførlig, inn mot den årsregnskapet, så går dette på den punkt C. Dette vel kanskje en av de siden der jeg ville hatt en rytter, for slik at det lett å finne fram. For den her kan jo være greit av og til å bla opp i, selv om dere etter hvert kan påstanden på rams. På det siste? Nei, egentlig går jeg på nøyaktighet og på prestasjon og innhold, altså punkt C. Ja. Ja, egentlig. Ja, altså egentlig. Ja, for du tenker på liksom den detaljerte lista som står under punkt C, du. Det står jo flere strekpunkter der, eller ja, flere ja. Men altså egentlig så ville jeg bare sagt at den går på oppfyllelse av regnskapspåstandene i punkt A124C vedrørende prestasjon og innhold. Ja, jeg tror kanskje vi forventer ikke djupere enn det. Men det bare viktig at dere klar over at vi har også regnskapspåstandene knyttet til prestasjon og innhold. Men der vi ikke så opphengt egentlig i den altså I til I4 da. Eller I. Romertall 1-4. Det blir litt sånn overkill der nå, på en måte. Altså, ja, men du må gjerne nevne det, altså. Men jeg tror ikke man forventer at du kan si så mye mer at du på en måte også skal spore de reviderte tallene inn mot årsregnskap og note, og det kaller vi presentasjon og innhold. Sant? At alt som står der er gyldig, at alt som står der er fullstendig, at alt som er korrekt klassifisert, og at det er nøyaktig og verdsatt. Altså, det går på alle sammen, da, kan du si. Men det er viktig at dere er klar over det, men du kan si at revisorer generelt tror jeg de har så gode programvarer for dette, at de tror ikke de legger så mye vekt på det. For at du går gjerne gjennom det, for at du lener litt tilbake og ser at det litt sånn kosmetiske feil. Da. Det er klart det er litt uheldig hvis du for eksempel i en balanse har både et tall på udekket tap og egenkapital. Så skal du jo visst annen egenkapital, mener jeg. Hvis du har et overskudd som dekker opp udekket tap i fjor, så skal du først nullstille udekket tap, og deretter overføre resten. Sant?
Og så for eksempel også sånn uheldig hvis du har til gode moms da, så står det kanskje et plussbeløp under kortsiktig gjeld. Med motsatt fortegn, det er også litt sånn dumt da. For da burde det vært flyttet over til en fordring i balansen. Omløsmiddel i stedet for kortsiktig gjeld og sånne ting. Men altså, det er jo svært sjelden at revisorer blir saksøkt på grunn av noen kosmetiske feil i årsrapporten. Så, men altså, det er viktig, mitt budskap er at det er viktig for dere å ta det med og slenge på dette med prestasjon og innhold. Men den der underspesifikasjonen på de fire punktene der er ikke så viktig. Og dette her er typisk sånn, dette går på prestasjon og innhold. Ok. Så står det, er de foreslåtte revisjonshandlingene tilstrekkelig til å bekrefte postene på lønnsområdet, eller må det foretas ytterligere kontroller? Angi i så fall hvilke og begrunn svaret. Ja, ok. Og her sier jeg at her er kanskje det som kanskje skiller mest. Da. Her er viktig å komme på, å komme over terskel og komme i gang med noe. Jeg sa et konkret tips til dere. Så det er i hvert fall et moment å komme med før pausa. Og hva sa jeg knyttet til hvem man alltid bør undersøke når det gjelder gyldig lønn? Truls og Anne, dem som er utsatt, altså dem vi knytter risiko til, og dem vi knytter risiko til her, det er jo Knut og Anne, fordi at dem har tilgang på lønnssystemet. Egentlig så er det jo unødvendig at Anne skal ha det, men hun har jo uansett fullmakt til bank, utbetaling uansett, så dem to burde vært med, slik at man burde erstatte tilfeldig utvalg der oppe. Men du skal innhente oversikt over alle ansatte og deres betingelser. Gjelder det ikke Truls og Anne da? Jo. Ja, men så står det også, skal vi se. Ja, jeg skjønner. Jeg prøver også å ta opp nummer 4 samtidig, for der har du nemlig et utvalg for en tilfeldig lønnsperiode. Den er litt uklar, den første. Der har du egentlig dekket inn. Men det står vel ikke at vi har stemplingskort, altså dekket på turen, men det kunne ikke du utfordret på noen måte. Ja, det er kun dem som har det. Så da, jeg vet ikke hvordan det er, hvor kan han, er det mulig at han kan føre fiktive lønner, eller noe sånt, jeg vet ikke, fiktive timer? Altså, det er litt uklart egentlig hvor langt ned de går her da. Altså, oversikt til ansatte, deres betingelser, så bør jo det også omfatte da, faktisk gå helt ned i kilden, ned i en godkjent avtale. Og det spørs liksom hvor langt du går på det her da. Men du kan si den her, når du da skal velge ut da, den 50 her, så bør jo Anne og Truls være med. Det kan jo indikere at de ikke er med i en måte står stemplingskort, og de har ikke stemplingskort. Jo, men det står fastlønn mot lønnsavtale. Ja. Ja, så du dekker egentlig tilfeldig utvalg på begge, altså kan ta 50% all over. Ja. Men jeg er litt usikker på om hva som... Ja, hvor djupt du går på... Nei, jeg er med på den, og du kan si at hva som ligger i ansatte og deres betingelser, hvor djupt det ligger, altså. Men hvis de ikke går ned på det, så kan du stille spørsmål også om du dekker egentlig gyldighet i hele tatt, da. Og mer dekker fullstendig periodisering, sånn som vi hadde i fjordata, hvor du ikke sjekket gyldigheten før du hadde gått ned i avtalen. Så det blir litt samme problematikken her, også. Så i hvert fall, punkt 4 bør utvides med dem to som det knytter risiko til. Da har vi ett poeng, ett moment i forhold til spørsmål B. Men ikke veldig klar. Hæ? Nei, som likevel. Altså, eller det, i hvert fall sånn som jeg formulerte her, så vil jo ganske fort kunne komme at i hvert fall i punkt 4, så bør du også ta med, i hvert fall ta med Truls og Anne. Så altså, det er jo litt vanskelig da, på eksamen. Ja. Ja, men de har blitt litt klare nå siste. Jeg ser jo, altså... Oppgaven nå går litt mer sånn overordnet, hvor du får brukt modellen mye bedre. Altså, du kan si at man har gått mer bort fra sånne detaljerte beskrivelser, både når det gjelder revisjonsplan og beskrivelse av rutine i bedrift. For det man, du kan si at to av oppgavene vi har gått igjennom nå, både på innkjøp og salg, så har det stått at du har funnet ut at kontrollrisikoen knyttet til fullstendighet og gyldighet, eller etter to påstander, er lav. Det står ikke hvorfor den er lav og sånn, men du på en måte har funnet ut at den er lav, og da er jo poenget at der skal du bruke test av kontroller,
og på de øvrige, men du må også dekke de andre påstandene gjennom substanshandlinga. Det det som har vært gjennomgangstonen da. Så jeg tror nok at egentlig den typen oppgave der, men jeg tar den med for det innmari greit for på en måte å få inn forståelse for lønnsrutiner, og du vet jo ikke hva som kommer. Og på den måten er oppgaven her bra, men det, det liksom, det har vært en, jeg så også den eksamensoppgaven som er gitt nå i høst, der var vel det egentlig, var det, selv oppgaven var på to sider, tror jeg. Hele oppgaveteksten. Fem oppgaver, men jeg tror det var, jeg skal sjekke i pausa om det var to eller tre sider. For jeg sitter med klagesaker nå, så jeg er inne i den oppgaven. Ja, ved andre skoler. Så, men jeg tror faktisk den var bare på to, selv oppgaveteksten på to sider. Ja, og så tror jeg at av og til, også for, hvis du skal på en måte ta det overordnet, så må du ha litt oversikt over hva som ligger bak da. Og derfor bruker jeg den her som case på det. Men oppgavetypen har nok vært litt endret. Ok, det var ett punkt, sant? På en måte, det er ett punkt som er... Sa jeg noe annet som gjelder området her, som bør reflekteres i en revisjonsplan for lønnsområdet? Nevnte noe andre moment, vi har vært innom dem før, Lørts. Ja. Ja. Bra. Start med analytisk, ja. Ja. Bra. Flotte greier. Det var ta med oss en analytisk som altså på en måte skaffe en oversikt. Det var ikke den jeg tenkte på, men det er bra. Det er helt relevant og bra. Andre ting. Kontrolloppstilling, signatur, medfører det at du bør sjekke noe spesielt? Ja, du bør sjekke ut, altså, egentlig bør det gjør at du bør putte på litt at ting er formelt riktig. For eksempel, står det noe her om skattetrekk og sånn, at det er rett tid det er betalt og sånn? For det ligger nemlig på en måte en plikt i den signaturen. Ja, innen fristen, så her står det faktisk, men det her er bare tilfeldig termin. Vi vil også sjekke det liksom sånn, ja, det holder kanskje med en termin, men vi har sjekket også at det er korrekt ved årsslutt da. Ja, og det er klart også, når det gjelder der, så bekrefter du også litt sånn, ja, betalt innen fristen du utbør, ja. Men hva med skattetrekket? Hva med inntil du betaler? Dette har ikke dere hatt så mye om, men det skal jo på en skattetrekskonto. Det har dere sikkert hørt om så vidt. Sant? Må jo sjekke at også de har en skattetrekskonto. Husk at vi gjorde det på Fjordata. Det var et revisjonshandling. Det er derfor vi gjorde det. Som sa at sjekk at det står et tilstrekkelig beløp på skattetrekskontoen som dekker skyldig skattetrekk. Og så der var det jo sånn at det er alltid sånn at på skattetrekskontoen så står det noen kroner mer enn det du skylder. Hva er grunnen? Renta som har gått på. Så sjekk, bør sjekke på en måte formalitetene knyttet til skattetrekskonto i og med at vi har den plikten. Også en annen ting. Som vi skal ta litt mer nå etterpå. Som vi skal ta etterpå. Og det er nemlig at du må avstemme selve avstemningen. Altså du må sjekke, kontrollere selve avstemningen. Mellom regnskap, hovedbok. Dette er regnskap, hovedbok. Her borte har du kontrolloppstilling. Og det skal vi se litt nærmere på etterpå. Dere har nemlig en komplett utgave av det i Fjordata. To siste siden der, eller ja, nesten, helt på slutten, siden 40-41, så er dette vist nøyaktig. Jeg skal eventuelt komme tilbake til det, men du må også på en måte avstemme, for du har en plikt, og du må avstemme. Det står bare her nå, i Rødt Malaget står det bare avstemme bokført opplysninger mot årsoppgave kontrolloppstilling. Det skal jeg vise dere med Fjordata etterpå. Så der kommer det litt i forkant da. Så det er ett punkt til. Ok? Altså, du må gjøre visse kontroller, formalkontroller, som du ikke ville gjort ellers, men som du må gjøre fordi at du skal signere en eller noe.
Det blant annet at skattetrekket ikke bare er rett betalt, men også at det er oppbevart på rett måte. Vi skal gå litt inn på ordlyden i skrivet fra skattedirektoratet etterpå, og der står det at dette innbefatter også behandling av skattetrekk. At de skriver om, omfatter det. Men så tenk litt på, hva med alle de selskapene som ikke har revisor da? Hvem skal signere kontrolloppstillingen der? Det er bare selskapet, kun selskapet, ingen som bekrefter den. Og der er det altså at skattemyndighetene, da, skatteetaten, løper en økt risiko ved å muliggjøre fravalg av revisjon for selskap under 5 millioner omsetning. Så klart at de løper en mye høyere risiko nå, etter at det forsvant. Og ikke nok med det. De fleste forventer at den grensen kommer til å bli økt til 10 millioner i løpet av kort tid. Det kommer nok ganske snart. Ja, det er jo, altså, her blir jo nesten politisk da, men jeg mener jo at det her kan vi forklare med vår modell da, med, nemlig det dilemma skattemyndighetene står oppi. Synd ikke på en måte debatterte litt mer, brukte modellen til å debattere på det tidspunktet. Hva skjer med skattemyndighetene? Deres kontrollrisiko har jo vært lav fordi de har hatt en revisor til å signere der. Altså, det her blir ikke kontrollrisiko, men det blir på en måte... Ja, jo, det blir kontrollrisiko fordi at de har en revisor som kontrollerer tallene. Nå er den signaturen borte, sant? Det gjør jo at den går opp. Hva må skatteetaten da selv gjøre gjennom bokettersyn og sånn? Jo, den burde jo egentlig ha redusert risiko. Hvis de ønsker å ha samme risiko som før, så burde jo de ha fått mer bokettersyn og større ressurser på å kontrollere den selskapet her. Og det har de ikke fått. Så en på viset er jo at egentlig så løper jo skatteetaten en høyere risiko nå enn før. Og når det her var diskutert, så var det jo diskutert hvor mye proveny, altså skatteinngang, går staten glipp av på grunn av at det her faller bort. Hvor mye av det her må staten egentlig betale i form av reduserte innkrevde skatter, fordi at man tar bort, kjører den risikoen her, til å bli høyere. I Sverige, i arbeidet forut tilsvarende debatt der, så beregner de det tapte skatteprovenyet. Det var mye fremme i debatten i Sverige i forbindelse med innføring av bortfall av revisjonsplikten. Mm? Nei, at det er ganske store beløp da. Jeg husker ikke akkurat det nå, men det var mer i diskusjonen. Jeg har ikke lest det selv, men bare hørt det at det var mye mer fremme i diskusjonen der. Så, men, det er noe det. Hva var jeg tenkte på? Ja, nei, så det er klart at det er en større risiko. Det er jo, ja. Ok, da har vi nevnt det. Vi skal komme litt mer tilbake til hva som ligger i den signaturen og den jobben vi gjør der. Og så er en liten ting. Nei, ta to ting. Truls, altså, sjekk alle ansatte med som er utsatt. Sjekk lønna til dem som på en måte har store fullmakter. Punkt to. Utvid med kontroller du bør gjøre fordi at du signerer kontrolloppstillingen. Og så et punkt T som er også avgjørende for å komme på litt flere handlinger her. Komme på flere handlinger. Det står her lønnsområdet. Hva omfatter lønnsområdet? Ja. Utbetalinger. Ja, før du... Hva er grunnlaget for at du får ta en utbetaling? Du har til å skylde noe, ikke? Og hva er det å skylde noe? Det er en balansepost. Lønnsområdet som vi hadde på hovedarket omfatter både resultatkomponentene og balansepostene. Ser du ikke det? Altså, jeg bare prøver... Det er faktisk... Det er den forløsende... punktet i hele greia. Lønnsområdet, sånn som det står på hovedarket, omfatter både resultat og balanseposter. Gå nå tilbake på den revisjonsplanen. Er det mye balansepostrevisjon der? Kontrollerer man at skyldig skattetrekk og skyldig arbeidsgiveravgift er korrekt per balansedagen? Kontrollerer man at feriepengene er korrekt?
Eller eventuelt forskuddsbetalt lønn eller opptjent overtid og sånne ting. Ja, da har vi plutselig en del handlinger knyttet til dem da. Og da har vi plutselig litt flere påstander. Vi skal se litt på dem etter at dere får løsninger nå i pausa. Men la oss ta siste punkt også. Hva vil du på generelt grunnlag si er karakteristisk for revisjonen av lønnsområdet? Og da kommer jo Ingvild inn det du nevnte, sant? Hva er spesielt for lønnsområdet? Hæ? Nemlig analytiske. Altså det er et område som egner seg godt for analytisk revisjon. Sånn? Det er jo typisk for, det er et særtrekk for lønnsområdet. Karakteriser for revisjon av lønnsområdet. Det er første jeg tenker på. Og så har du det andre, det at du har så strenge lovmessige plikter, nemlig undertegning på kontrolloppstillingen, som innebærer en rette kontroller som du må gjøre før du signerer. Og så har du også et relativt komplisert regelverk i forhold til lønnsinnberetning og sånne ting, hva som skal innberettes og hva som det er arbeidsgiveravgift på og ikke. Og så har du også det at altså, det har vært et område der det er egentlig ganske mye bruk av IT-system, da, at det er IT-basert innrapportering og sånn. Du skal ikke opp i store selskapet før det skjer. Faktisk kanskje bare fort over 5 ansatte, så lønner seg å gå opp et lønnssystem som gjør mye av det her maskinelt da. Førte regnskapet til lokalradioen her nå, så var det en 5-6-7 ansatte, men jeg brukte jo på den tiden bare et regneark for å avstemme da, at det var korrekt, og brukte manuell utbetaling av lønn og beregnet manuelt arbeidsgiveravgift og alt sånn, men det var jo relativt enkelt å gjøre det. Men du er fort over på at du vil gjøre det i form av et lønnssystem. Men så nevnte jeg også dette med at du altså lovregulering, sant, du må jo da også hensyn ta den uttalelsen fra Skattedirektoratet, og det gjør jo, altså den strenge lovreguleringen gjør jo på en måte at du har 2 instrukser forholdet til, Skattedirektoratet som jeg nevnte, og så har du altså en egen norsk, den særnorsk ISA, det er ikke en ISA da, men en norsk god revisjonsskikk, nemlig den 3801 som vi så på, som setter strenge rammer for hva du skal gjøre. Så pålegg det ekstra jobb der, og den er særnorsk fordi at det er særnorsk også å signere kontrolloppstillingen. Ja. Ja, jeg er ikke sikker på, men det er ikke alle land som har den oppgaven. Og den 3801 og så den 3802 som vi skal se på neste gang, det er også den særnorske revisjonsstandarden, for at vi har på en måte spesielle regler i lovverket vårt. Altså, jeg vet for eksempel, altså, apropos det å få ned risikoen her da, for skatteetaten, så er det klart at jeg tror etter hvert nå, eller allerede, så er det klart at risikoen for bokettersyn er jo ganske liten i Norge da, må jeg bare si, egentlig. Men jeg skulle tro at den risikoen er mye større når du ikke har revisor enn hvis du har revisor. Skjønner dere? Personlig, mitt lille selskap, jeg driver fortsatt med litt regnskapsføring, jeg må ha revisor. Hvorfor? Jo, fordi at de driver virksomhet som er underlagt kritisk finanstilsynet. Så alle som har virksomhet som er underlagt finanstilsynet, har på grunn av en særregel der revisjonsplikt. Du har også revisjonsplikt hvis du er morselskap. Flere enn 50% aksjer. Så har du revisjonsplikt. Så jeg har regnskapsfører et lite selskap som har en aksjepost, men som er større enn 50%, og der må jeg drive og sende til revisor hvert år. Og det koster jo noen kroner da. Så han kunne jo solgt ut da, når han kom ut under, så han slipper revisor. For hvis du er morselskap, så
Vi skal komme tilbake til dette under revisjonsvilkår, rammebetingelser. Ja, en sånn som i Nederland, så har de, der er det innmari mye bokettersyn. De har bokettersyn, altså selskapet der, for ofte, jeg tror hvert tredje år nesten, ja, så de har bokettersyn. Så der kompenserer de jo da den bortfallende revisjonen med det her, med økt egenkontroll fra skatteetaten. Ja, bare en siste ting som er greit å nevne seg, det er jo klart når det gjelder lønn, så er det mye faste opplysninger, innmari sårbart. En periode så var altså på en måte sårbart hvis du har en feil i faste opplysninger. En periode så var arbeidsgiveravgiften 14,3. Fort gjorde punchefeil 13,4. Og du verden for et herk det ble altså. For den oppdaget fort da. For det ble betalt for lav arbeidsgiveravgift og sånn. Eller at en ansatt har feil sats, for eksempel, feil timesats, blir jo et herk, og da er det viktig på en måte å ha god kontroll på faste opplysninger. Og det skal vi komme til neste gang, vi skal på IT-revisjon, så er det viktig på en måte spesielt å ha fokus på faste opplysninger, at de er korrekt. For det gir seg innmari stor forplantning dersom av feil, dersom de er feil da. Ok, da tar vi pause der, og så skal dere få løsninger på oppgave 3